Jeg heter Torunn Brønnå. Jeg fagansvarlig for grønn finans og i Kommunalbanken, og jeg vil ønske dere hjertelig velkommen til dette her første av to webinar om den lokale klimarisikoen, som også arrangerer ihop med Norsk Klimastiftelse, Vestland Fylkeskommune og Klimapartnere Vestland. Det høres kanskje litt like Vestlands tungt ut, tenker du, men grunnen til det rett og slett at dette her egentlig skulle være et fysisk seminar i Bergen i dag. Slik ble det ikke. Det jo flere ting som ikke går helt slik som man har tenkt nå om dagen. Men heldigvis så har oss fire sporty innledere som har takket ja til å være med oss som webinar, slik at oss får gjennomført arrangementet likevel. Og det som fint med det jo at da ikke bare Vestlandet som kan være med oss, da kan dere være med oss eller dere tar ute, enten dere sitter i Flekkefjord i sør eller i Vadsø i nord, slik som det ser ut som på påmeldingslista vår. Det ikke bare dere publikum som sitter over hele landet. Det jo slik at innlederne våre sitter godt spredt med mange mils avstand, så det burde jo være grei koronaavstand. Så det blir litt spennende å se hvordan dette her går, men jeg tror at det skal gå veldig fint. Og så håper jeg at dere har litt grann tålmodighet med oss hvis det skulle bli litt tekniske utfordringer underveis. Og så tar jeg en liten runde med praktisk informasjon først. Og så har en chat til høyre i vinduet her. Den åpen nå et par minutter, slik at hvis du har noen tekniske spørsmål eller problemer med lyden eller hva som helst, så kan du bruke den nå for å få kontakt med oss. Og så kommer vi til å stenge den chatten om noen minutter, og deretter bruke den fana som heter Q&A til å stille spørsmål til innledere. Så hvis alle sammen nå kan gå inn på den fana som heter Q&A, så et spørsmål der, ser du dette spørsmålet, som det supert om dere vil stemme opp på, slik at dere ser at dere har skjønt det. Her ser dere renn inn, så det lover bra. Så Q&A er altså riktig plass for spørsmål til innledere. Og du kan også bruke den stemmefunksjonen til å stemme på spørsmål som andre har stilt, hvis det andre som lurer på det samme som det. Så sjekk innom der i løpet av hvor innleder, og så tenk oss en runde med noen spørsmål etter hvor innleder. Jeg regner med at du har lyd nå. Hvis ikke, så hadde du vel ikke hørt hva jeg sa. Men hvis du skulle måtte laste inn siden på nytt, eller gå ut og innatt, og du mister lyden, så klikk på bildet for å få lyden tilbake. Og det her med å laste inn siden på nytt er et lurt triks generelt, hvis det skulle bli noe hacking eller problemer underveis. Det får helle med det praktiske, tenker jeg. Og så har jeg et tett program med mange gode innledere. Og jeg tenker at det noe de her siste vikene har lært oss, så at den her komfortable normalen som også har levd med lenge nå, den kanskje ikke et alternativ lenger. Når koronakrisen etter kort slipper taket, så har vi lov til at vi har massevis til andre utfordringer, men det muligheter knyttet til klima som også må rette oppmerksomheten vår mot. Jeg har time med en figur som jeg synes ganske god. Nå har vi jo sett mange bilder på denne kurven som skal flates ut de siste ukene. Og den tenker jeg at den på et vis overførbart til klimautfordringer. Og vi trenger en dugnad der for å flate ut kurva på klimagassutslippet, slik at vi skal unngå de mest alvorlige klimarelaterte risikoene. Og så det jo slik at en utflating til kurva, den vil jo også bety risiko. Og da jo veldig fint at vi har med oss, og jeg tror vi begynner med daglig leder i Norsk Klimastiftelse, Lars Henrik. Så du kom inn der. At vi har med oss det for å forklare oss i korte trekk hva dette her med klimarisiko egentlig for noe. Norsk Klimastiftelse, det vil jeg si så har jeg vant med det siste, for klimarisikotenking de siste vikene. Så da jo egentlig ingen som bedre stilt til å forklare oss dette her enn du. Så vær så god, Lars Henrik. Tusen takk. Fungerer lyden greit? Jeg skal da helt kort dra oss gjennom det som er klimarisiko, klimarisikoens ABC, kan vi ikke kalle det for.
så kommer vi andre foredragsholdere senere til å gå mer i dybden på de ulike delene. Men hvis vi starter helt med utgangspunktet, så det denne grafen her fra Bank of England. Og i mars så ble det målt det som vi kaller for PPM, altså CO2 i atmosfæren, målet som parts per million, og da ble det målt 414 PPM. Og for å finne et like høyt nivå av CO2 i atmosfæren, så må du tilbake 3-4 millioner år. Denne grafen her, den går tilbake 800 000 år. Og det den illustrerer jo at opp gjennom tidene så har CO2-innholdet i atmosfæren gått opp og ned, men så skjer det noe dramatisk fra den industrielle revolusjonen startet. Konsekvensen kjenner vi jo. Det en varmere klode. Målet i Parisavtalen det å begrense oppvarmingen til 1,5 grad. Og da det viktig å tenke på at når vi snakker om 1,5 grad, eller 1 grad, eller 2 grad, så snakker vi om gjennomsnittstemperatur. Og det dette kartet fra NASA viser, det viser jo at oppvarmingen den fordeler seg ikke likt over hele kloden. I nordområdene så er oppvarmingen langt, langt høyere enn det den veldig mange andre steder. Og i dag så har vi allerede passert 1 grads oppvarming i gjennomsnitt, men altså langt høyere opp i nordområdene. Dette stilles for 2 spørsmål. Det ene spørsmålet, det jo det vi ofte vant til å stille. Hvor store utslipp har vi? Hvordan kan vi rigge oss for å kutte disse her? Men så det et annet spørsmål, og det egentlig det som klimarisikospørsmålet. Og det jo uavhengig av hvordan jeg stiller meg til klimaendringene, så hvordan vil de påvirke min virksomhet, og hvordan vil klimapolitikken påvirke min virksomhet? Det egentlig klimarisikospørsmålet. Han som introduserte klima som finansiell risiko, han het Mark Carney, og han var for inntil nylig sentralbanksjef i Storbritannia. Og han holdt en tale i 2015 for Lloyds, hvor han introduserte dette som begrep, og det var også starten på Klimastiftelsen sitt arbeid med dette temaet her. Og han brukte egentlig en tredeling av finansiell klimarisiko. Hvor han sa at det egentlig 3 ting. Det ene fysisk risiko. Og det jo det at når klima endres, ja, så påfører vi skade på infrastruktur, bygninger og så videre. Det fysiske klimarisiko. Så det han kaller for overgangsrisiko. Og det jo i det skiftet vi nå inne i, så skal politikken endres, teknologien skal endres, vanene våre skal endres, alle de endringene som fører til, altså som følger av den energiomstillingen, det kaller for overgangsrisiko. Og det siste risikotypen, det ansvarsrisiko. Og det går på hvem har ansvaret for de skadene som opptrer, og hvem har handlet rett eller galt, og kan det være grunnlag for søksmål. Nå skal jeg gå gjennom de ulike kategoriene. Fysisk klimarisiko først. En av våre fremste klimaforskere, Bjørn Samset ved CICERO, han oppsummerer det egentlig sånn at det slutt på vanlig vær. Men det vi vet er at det kommer til å bli varmere, og vi kommer til å få mer ekstrem vær. Og på den delen av landet hvor jeg sitter, på Vestlandet, så vet vi at det som allerede er vått, det kommer til å bli enda våtere. Og hva konsekvenser er det dette fører med seg? Jo, vi ser allerede eksempler på hvor de fysiske klimaendringene slår inn. Her ser du et oppslag fra Nationen fra 2019, hvor du ser Natura sin pølsefabrikk i Evanger. De bestemte seg for å legge den ned, fordi at etter gjentagende flom-episode, så bestemte NVE seg for å ikke lenger flomsikre området. Natura kom nå frem til at det er for dyrt å sikre dette stedet, fordi at man vet at flommen kommer tilbake. Eller, som det andre eksempelet, vi vet at breene smelter som konsekvens av den globale oppvarmingen. Og hva da når du har et sommerskisenter som står oppe på breen? Jo, da forsvinner også næringsgrunnlaget ditt. Et annet eksempel er også fra ekstremtørken i 2018. Hvor vi ser også hvordan det påvirker importen vår av råstoff inn mot landbruket. Men så det en viktig kunnskap når vi snakker om fysisk klimarisiko. Og det at vi ikke bare utsatt for den fysiske klimarisikoen der vi selv bor. I 2018 så opplevde vi blant annet
at svenske kjernereaktorer ikke lenger kunne nedkjøles fordi at havvannet som brukt til nedkjøling ble for varmt. Og når du vet at kjernekraft står for en betydelig andel av kraftforsyningen i Sverige, og vi er sammenkoblet i et nordisk kraftmarked, så får det som skjedde i Sverige også konsekvenser for oss. Dette kan komme mer av i fremtiden. Så det også to forskjell på fysisk klimarisiko. Det ene det akutte, som jeg har vist eksempel på, med flom, ekstrem styrtregn for eksempel, tørke, og så har du det mer kroniske. Og en annen forsker, Siv Løseth ved NORCE, hun gjør oss oppmerksom på at det meste av oppvarmingen som har skjedd siden 70-tallet, det tatt opp av havet. Og der ser du eksempler på det som vi kaller for kroniske fysiske klimaendringer. Det altså at du ser en havforsuring, og hvordan dette sakte, men sikkert et surere og varmere hav, hvordan det da endrer adferden til artene som lever i havet. Så vi kommet til overgangsrisiko. Denne grafen her, den viser hvor vi er på vei om mål om 1,5 grad skal nås. Det viser egentlig en vei mot nullutslipp i midten av dette århundret. Og det klart at i det kraftige fallet som forhåpentligvis vil komme, så det mye gammel teknologi som skal ut, nytt som skal inn, gamle bedrifter skal ut, nye bedrifter skal ut. Vi kommer til å endre vanene våre, politikken kommer til å endres, og alle de endringene som følger av det energiskiftet, det overgangsrisiko. Jeg tog med denne grafen her bare for å illustrere at nå ser vi en kraftig oljeprisfall på grunn av en etterspørselskollaps som leder av koronaepidemien. Det kan godt være at det neste gang vi ser et så dramatisk fall, så det ikke midlertidig, men det på grunn av varige adferdsendringer som følger av en klimapolitikk og ny teknologi som slår inn. Og det viser også at når etterspørsel går ned, så kan også råvareprisene gå ned, og det får store konsekvenser, og det ser vi allerede nå, hva konsekvenser det får på oljemarkedet. Men vi ser også allerede at en av de største suksessene i Norge er jo elektrifiseringen av personbilmarkedet. Men det også har en kostnad for de som er låst til forbrenningsmotoren. Her et oppslag fra Dagens Næringsliv, hvor du ser at en bilforhandler som plutselig får et stort parti inn med bensin- og dieselbiler fra leasingkundene sine, ikke sitter med noen biler som ikke får den prisen som man hadde trodd å regne med, og må da skrive ned verdiene sine og tape penger. Andre eksempel jo at innenfor bank og finans, da ser at veldig mange nå store aktører sier at klimaforståelsen av klimarisiko kommer til å være helt sentralt når de skal låne ut penger. Goldman Sachs var et eksempel for jul som sa at når det kommer til arktisk oljeutvinning, så kommer vi ikke til å låne ut penger til det. Sparebanken Vest jo et nasjonalt eksempel, hvor du har en bank som sier at når vi skal gi lån til næringslivskundene våre innenfor skipsfart, så kommer klimakrav til å være helt sentralt. Og dette her noe som næringslivet må forholde seg til i økende grad. Så vet du også at det en del industrier hvor det å gjøre noe med utslippene, det mer krevende andre. Men det ikke lenger nok å si at jo, men jeg jobber med sement for eksempel, og det så krevende å gjøre noe med utslippene våre, så vi har satt egentlig det på vent. Nei, Redburn, som et selskap som vurdere ulike selskap med tanke på kjøp og salg av aksjer. De sa nå på nyåret så sa de at to store sementprodusenter i Europa, så sa de at kjøpere av deres aksjer, de må være forberedt på at disse selskapene kommer til å få en megaregning på grunn av at de må gjøre noe med utslippene sine. Og det betydde jo at de da nedgraderte disse selskapene sine kjøpsanbefalinger. Andre eksempel, det flybildet, det har dere sett før, flyskam og hvordan, kanskje spesielt i Sverige, har også faktisk gitt utslag i at det færre som fløy, men kanskje mindre kjent, eksempelet fra BBC, hvor Royal Shakespeare Company i Storbritannia følte seg tvunget til å si opp et sponsoravtale med British Petroleum, oljeselskapet i Storbritannia, fordi at studentene sa vi ønsker ikke å gå på teater som er sponset av oljepenger. Så
hvordan forbruker og kundene endrer adferd, det også er noe som man tar med seg i vurderingen når man snakker om overgangsrisiko. Eller som Amazon opplevde, at de ansatte følte at de ikke jobbet i et selskap som gjorde nok for klimaet, og går offentlig ut mot selskapets klimapolitikk. Vi i Klimastiftelsen, når vi snakker med næringslivet, så er det ofte en ting som går igjen, og det er jo det at vi trenger stabile og forutsigbare rammebetingelser. Men det er en ting som jeg tror vi kan være sikre på kommer til å skje, det er at politikken frem mot 2030 og senere, den kommer til å være mer brå, og kommer til å dukke opp mer plutselig, og sikkert oppleves som urettferdig. Og det skyldes rett og slett at vi har fortsatt ikke klart å få den store knekken på utslippene våre som vi trenger, og jo nærmere vi kommer 2030, hvor vi har forpliktet å styre store utslippsskudd, så tror jeg også at politikerne fort vil føle seg tvunget til å gjøre mer radikale grep enn det som kanskje i utgangspunktet hadde håpet at man måtte gjennomføre. Men det ny politikk, det er også noe som man må ta inn i regnskapet når man vurderer klimarisiko. Så det siste del, nå går det lynraskt her, føler jeg. Det er ansvarsrisiko. Og det er klart at når du har flom, når du har naturkatastrofe, når du har selskap som taper verdier for det kommer ny teknologi, så begynner jo spørsmålet, hvem har skyld i disse endringene? Hvem skal betale for disse? Vi ser allerede at en del kommuner, de møtes gjennom såkalt regresssøksmål, hvor forsikringsselskap, for eksempel, som å dekke store skader etter styrtregnepisode, sier at disse utgiftene de ble for store fordi at kommunen ikke har vedlikeholdt infrastrukturen som skal ta unna overflatevann godt nok. Eller som det eksempelet på denne sliden her, hvor de sier at ja, her var det kommunen som hadde skyld i dette fordi at de tillot bygging på et område som var utsatt for flom. Så her må også de offentlige kommunene, fylkeskommunene, stille seg spørsmål. Er vi rigget for søksmål i fremtiden? Private næringslivet likeens. Du ser veldig mange eksempler internasjonalt. Her er det Exxon, Equinor. Har vi også utsatt for klimasøksmål i USA? Over hele verden nå så er det veldig mange klimasøksmål. Og for de som er interessert i akkurat det, så finnes det egen database som fører en oversikt over hvilken pågående klimasøksmål som finnes i verden. Climate Change Litigation Database. Og sist jeg telte, så var det rundt 1400 klimarelaterte søksmål globalt. Og det vokser. Og det er en naturlig konsekvens at når klimaendringen tilspisser seg, så vil man også vite hvem har skyld og hvem skal betale for de tapene og de skadene som vi blir påført. Så til slutt, klimarisikoens ABC, det handler om å forstå den fysiske klimarisikoen man er eksponert for. Det kan bety for eksempel ekstremvær, havforsuring, hvordan vil det påvirke oss, eller styrtregn, bor man i en by, hva blir konsekvensen av havstigning. Overgangsrisiko, det vil si å forstå hvor utsatt er du og de verdiene du har, for de endringene som kan føre med seg som en del av den energiomstillingen vi er en del av. Det kan være politiske endringer, teknologiske endringer, adferdsendringer og så videre. Og til slutt, ansvarsrisiko. Hvem har skyld? Hvem skal betale for de skadene vi allerede har fått? Så det er viktig å bare si helt til slutt at klimarisiko, det er ikke bare et nedsidespørsmål. Nå har jeg tatt for meg mange av de farene ved klimaendringene, og hvis man ikke møter det riktig. Men det er klart at i den verden vi er på vei inn i, så vil det også være muligheter for de som angriper dette offensivt, og som ser hvordan kan vi rigge oss sånn at vi kan også tjene på den omstillingen vi står overfor. Så med det, så takker for meg, og håper at det var et lite krasjkurs i klimarisiko. Takk. Ja, tusen takk, Lars-Henrik. Også fått inn i hvert fall et spørsmål, og hvis det er noen andre som har spørsmål til Lars-Henrik, så må dere gjerne være litt raske og sende dem inn nå. Men vi kan begynne med Jon Sverre Rønnevik, som sier, i forhold til omstillingsrisiko, hva tenker du om hvilke kostnader tiltak kan ha for naturmangfold, sosiale ulikheter, arbeidsvilkår og rettigheter?
Altså at våre målsetninger i Vesten eksternaliserer en del kostnader. Har du noen tanker om det? Ja, det var et ekstremt svært spørsmål, men jeg kan, bare, jeg kan for eksempel konsentrere det om... altså det er klart at når politikken strammes til, og kanskje må den strammes brutalt til i årene som kommer, så er det klart at du kan ikke miste av syne andre samfunnsforhold. Og jeg tror at en klimapolitikk og en omstillingspolitikk må jo hele tiden ha en legitimitet i folket og den rammer. Og da må jo for eksempel sånn som fordelingshensyn at det ikke er noen som føler at de må ta all skyld, eller betalt ta hele regningen, det tror jeg er veldig viktig å ta med seg. Og så er det jo dessverre sånn at de som rammes kanskje hardest av klimaendringene, det er kanskje ikke de som har kanskje de største forutsetningene for å kunne gjøre noe med det og dra på energiomstillingen, få farten opp i den og dra den i riktig retning. Jeg har et spørsmål til deg, Lars-Henrik, og det er knyttet til den situasjonen som vi er i nå, altså den koronakrisen eller koronasituasjonen er jo litt sånn unntakstilstand, og det ser også at det har påvirkning på klimagassutslippet, i hvert fall nå på kort sikt. Men har du noen tanker om hvordan det vil påvirke klimagassutslippet, og da er jo kanskje overgangsrisikoen på litt lengre sikt? Altså, det jeg i hvert fall tror, det er jo at det kan fort Jeg tror at vi kan godt komme ut av denne krisen der vi alle har fått andre vaner. For eksempel når det kommer til arrangement som dette her, at kanskje trenger vi ikke alltid å fly så mye eller å reise så mye. Og det kan fort skje at energiforbruk, drivstoffforbruk vil gå ned som følge av at vi blir flinkere til å ha videokonferanse, fly kanskje mindre. Kanskje blir vi mer opptatt av lokale verdikjede, som en sånn tiltak mot altså for liksom å redusere sårbarheten. Så det er godt være at vi kommer ut som et annerledes samfunn etter den krisen, og at det kan fremskynde en energiomstilling og ønske klimapolitikk. Det er jo dette her webinaret her et eksempel på. Skal vi se, har vi noen flere spørsmål? Ja. Mohammed lurer på klimasøksmål i Norge. Taper staten? Konsekvenser for erstatninger? Det er et veldig... Altså, jeg nevnte klimasøksmål, og et av de, jeg håper jeg, kanskje mest banebrytende søksmålene, det kom jo rett før jul, og det var den nederlandske regjeringen som bedømt i øverste instans, Høyesterett i Nederland, som sa at de må kutte utslippene sine mer enn det de har planlagt. Og de brukte den europeiske menneskerettighetenes artikkel 2.8 og sa at med utgangspunkt i de, så må Nederland kutte mer utslipp. Og det er klart at det er jo argument som kan ramme Norge, fordi at vi har, håper jeg, menneskerettighetene er jo de samme i Norge som i Europa. Så det kan godt være. For noen år tilbake så tror jeg veldig mange hadde sagt at klimasøksmål mot Norge, det er på en måte... Ja, det er ikke så veldig realistisk, men du ser at antallet går veldig opp. Og tar du et land som Storbritannia, så ser du at nesten alle de luftforurensningstiltakene som nå finnes sted i for eksempel London, det er jo på grunn av at det er noen søksmål tilbake i tid, hvor myndighetene blir anklaget for å ikke ha gjort nok mot luftforurensning. Så det kan fort skje at Norge blir rammet av klimasøksmål, enten her hjemme eller fra andre. Det tror jeg er ytterst reelt. Og så avslutter med et spørsmål fra Brita. Hun sier, vi ser jo nå at nasjonal politikk på internasjonale problemer ikke nødvendigvis har rask effekt om man ikke klarer å samarbeide. Ser Klimastiftelsen noen felles samarbeid mellom internasjonale forsikringsselskaper i forhold til ansvarsrisiko? Domstolene ser jo til hverandre, men er det samarbeid i forsikringsmarkedet? Det vet jeg egentlig ikke. Det jeg vet, det er at for finansbransjen så handler jo dette med klimarisiko, det handler jo veldig mye om å kunne sette tall på den risikoen for å kunne vurdere dette i det daglige virket. Og der vet jeg at det er veldig mye samarbeid på kryss og tvers av landegrensene og mellom selskap for å finne frem til riktig metodikk. Og det er jo det egentlig handler om. Finne en god metodikk, enten med en kommune eller forsikringsselskap, om hvordan man skal håndtere klimarisiko.
Men jeg vet egentlig ikke om konkret om det finnes sånn samarbeid. Jeg vet at også har flere fra forsikringsbransjen her også, så dere må gjerne sende inn noen kommentarer gjennom den Q&A-feltet. Og så kan jeg jo bare svare raskt at jeg vet at Finans Norge, altså paraplyorganisasjonen for finansnæringen, har noe samarbeid på europeisk nivå. Blant annet der den ser på dette her med data, utveksling av data mellom det offentlige og forsikringsbransjen, knyttet til hvor skade har skjedd og slike ting. Så det er jo noe samarbeid på gang, men det er sikkert noen vil se mye mer til fremover her. Jeg tror jeg skal si tusen takk til deg, Lars-Henrik, for en veldig god innføring. Det setter jo veldig fin ramme for resten til dette her webinaret. Og så fikk oss et spørsmål om å sende ut presentasjonene i etterkant, og det gir oss. Så dere vil få dem på mail etterpå. Ok, da tror jeg også går over til vår neste innleder. Nå har vi jo lært at dette her med klimarisiko, det handler jo delvis, men ikke bare om fysiske klimaendringer. Men hva er klimaendringer, er det egentlig oss kan forvente oss i Norge de neste 10 årene? Og så er så heldige at vi har med oss Hans Olav Hygen, som er avdelingsleder for klimatjenester på Meteorologisk institutt, til å svare på det. Så Hans Olav, du ser ut som du er klar med både video og presentasjon, så da sier jeg bare at scenen er din. Ja, takk. Takk for at jeg får komme og prate med dere om dette her, som ja, kommer til å prege oss alle. Lars-Henrik har jo en veldig god intro nå til hele problemstillingen med klimarisiko. Dette skal ta klimarisiko, ja, etter hvert så kommer jeg jo inn på det, hva må vi planlegge for de neste 10 årene og sånt. Men jeg tenker at jeg starter med å dra klimarisiko ned på mikroskala. I 2018 så skulle ene datteren min ned til Kristiansand og løpe hovedløpet i orientering. Og vi hadde pakket bag og var egentlig ferdig med å dra på hyttetur. Skulle på hytte en par uker først, og så skulle vi ned til Kristiansand på og ha det egentlig veldig bra. Og alt utstyret var klart i bagen, så kommer meldingen. På grunn av tørke er det forbudt å løpe med piggsko i terrenget. Og nå løper vi orienteringsløpet stort sett med piggsko, for vi liker å ha litt ekstra godt feste. Så, hva gjør en stakkars far da? Jo, da tar han jo selvfølgelig med seg datteren, raser rundt på sportsbutikker, skaffer osko, men uten pigger, og drar på hytta, hvorpå det selvfølgelig bøtteregner i et par dager før, og hele forbudet blir avlyst. Men, dette var jo en problemstilling jeg aldri hadde tenkt på. At vi i Norge skulle ha det så tørt, at en kommune legger ned forbud mot å ha pigger små, egentlig som piggdekk under skoene sine, at de tenkte at brandfaren var så stor. Det var en problemstilling jeg ikke hadde tenkt på noensinne, og som plutselig ble veldig klar for meg, og kanskje der er noe av risikoen, ikke det jeg skal snakke om nå, som er litt det vi kan forutse, men hva ligger i det vi ikke har forutsett i dag? Det kan jo ta med seg som en tanke utenfor foredraget mitt. Men for å gå litt nøyere innpå der hvor Lars-Henrik slapp den fysiske delen av klimarisikoen, her ser vi en utvikling av klima de siste drøye 100 år siden 1880. Dette er en amerikansk datakilde som Helge Drange ved Universitetet i Bergen har visualisert. Nå kan han at enden av grafen forsvinner liksom opp bak bildet mitt, men der vil han også se et estimat med usikkerhetsmargin for 2020, som sier at vi kommer til å bli et av de varmeste årene noensinne. Men det som er mest interessant på grafen her, det er ikke den svarte streken som viser variasjonen år til år, det er de søylene som ligger bak, som viser 10-årenes avvik fra normalen. Og da ser han at vi starter ut i en periode som er kaldere enn denne normalperioden, og så, fra jeg ble født i 1970 og fram til i dag, eller 71 ble jeg født, så er det kun én ting som skjer, og det er at det er omtrent samme spranget fra steg til steg i disse 10 årene fremover, og opp til vi er da i et mye varmere klima nå enn bare når jeg ble født. Så det er min livshistorie, er en verden som blir varmere. Her er den samme graf jeg glemte å si nevne på forrige. Vi har da dratt inn drøyt en grads oppvarming globalt. Her er den samme grafen for Norge. Og vi ser egentlig samme tendensen, et semistabilt klima med store variasjoner fra år til år, fram til ja, 1980 her omtrent.
Og så det da de siste 10 årene med den ene søyla etter den andre. Her har vi nummerert de 5 varmeste og de 5 kaldeste årene. Og ja, kan jeg tilbake bildet mitt, hvert det på skjermen min det, så det nesten alle de 5 varmeste. Men det betyr egentlig at de 5 varmeste i den siste perioden. Og det aller varmeste året, det 2014. Og da husker jeg at jeg kom hjem som enhver nordmann fra den klassiske norske sydenferien. Og kom til Gardermoen, som var varmere enn landet jeg dro fra. Så det var en veldig varm sommer, men det var et varmt år. Og siden den gang så har det egentlig vært år etter år som har vært fullt på linje med den oppvarmingen vi har sett, som gjør at Norge nå som helhet ligger en, ja, skal vi si, 1,5 grad over da førindustrielt nivå. For nedbør så finner vi noe av de samme mønstrene. Vi ser at nedbørmengden i Norge har steget med 18% i løpet av det århundre som har, vært. Og vi har igjen nummerert de 5 våteste og 5 tørreste årene. Og ja, 2011, som er her, den stikker igjen opp bak meg her, er vel et av de våteste. Og den sommeren så tok jeg med familien min på 3 ukers sykkeltur i Danmark, hvor vi hadde en fantastisk tur og 3 dager uten nedbør. Så det, sånn det. Men vi ser at det veldig mye. Og veldig mye som skjer fremover her. Ja, jeg ser det kom inn et spørsmål på Q&A. Gjennom normalperioden vi bruker hele veien 1961-1990. Det definert av Verdens meteorologiorganisasjon. Her, og så det en viktig ting når vi jobber med klima, klimarisiko og alt det som skjer der, jo at i Norge så det en ting, og globalt så har vi en sakte, men det de regionale forskjellene. Og vi i Norge, en del av Norge omfatter også en del i verden der vi ser de aller største og mest radikale endringene i fortiden, og det Svalbard. Så når vi på Fastlands-Norge snakker om 1,5 grad oppvarming, så snakker han på Svalbard om 5 grader. Ny normal for februar blir trolig 4,8 grader varmere enn den forrige normalen. Vi kommer med nye normaler etter nyttår. Så det enorme utslag. Og det, der oppe kan faktisk gå ut i terrenget og se disse utslagene. Dette et bilde tatt selvfølgelig fra helikopter på Svalbard. Hvor de var på vei innover, en kollega av meg som var på vei innover forskning, og en annen kollega på helikopter tok en kamera, tok de bildene her. Det vi ser her, det permafrosten i enkelte områder på Svalbard som dripper og glipper. Svalbard preget av en isrik permafrost, det vil si at det mye is, og når denne smelter, så synker, får du da lokale synkehøl, som du får utgraving. Så nå, i forhold til hvis den var på Svalbard på 90-tallet eller før det, så kan det nå gå de samme turene som da, og se at verden i ferd med å endres. Så det bare et eksempel på hvordan vi kan se store endringer ute i terrenget. Så det store spørsmålet når vi skal begynne å forberede oss for fremtiden. Vi har store klimamodeller, jeg går ikke inn på verifisering av dem nå, men det er store klimamodeller som viser seg å gjenskape klima ganske brukbart i dag. Og så spørsmålet, hva finner menneskeheten på å gjøre? Og her det da grafer fra Verdens klimaforskningsprogram, som viser de 4 hovedscenariene vi har jobbet med de siste årene. Du har da den røde grafen som øverst, som en form for business as usual, RCP 8.5, og så har du da den blå grafen nederst, som utslippene, og dette da utslipp per år på global skala. Utslippene som går fremover, og som skal treffe 2-gradersmålet. Dette ikke Parisavtalen, men 2-gradersmålet. Parisavtalen ville være enda litt strengere. Skal jeg treffe 2-gradersmålet, så trenger jeg ikke feire 100-årsdagen, da kan jeg feire 0-dagen. Den dagen vi har 0 netto utslipp i verden, omtrent når jeg blir 100 år. Hvis vi da skal klare å nå Parisavtalens mål, om maks 1,5 grad oppvarming, så har vi kortere tid. Da det i 2050. Vi må nå 0, det vil si at vi har 30 år fra nå, på
på å komme til null netto utslipp. Det er liksom den ramma vi har på det her. Og dette betyr noe. Her har dere bilder fra FNs klimapanel på hvordan ser en 2-gradersverden ut. RCP 2.6 til venstre, og så til høyre så er RCP 8.5. Og det vi ser er jo at den illerøde kula til høyre varsler jo at her blir store endringer i verden. Og de områdene i verden som får de største endringene, det er vi i nordområdene, fordi isen i Arktis vil ikke overleve gjennom en RCP 8.5, altså en business as usual verden. Mens i en 2-gradersverden så vil det nok være en del is, kanskje til også en del sommeris videre. Og da vil det få typisk et par grader. Og faktisk, som du ser, en bitteliten nedkjøling ved enden av Grønland, på grunn av endret havnesirkulasjon. Men jeg nevnte jo tidligere at det er jo ikke det globale mønstret som er det viktige, vi er på jakt etter de lokale tingene. Det er det lokale som gir utvikling. Så da har klimaforskningsmiljøet egentlig utviklet to hovedmåter å ta de signalene fra det globale ned til det lokale. Den ene her står benevnt kort ESD, helt til venstre på figuren, en pil rett ned fra kloden. Så da har vi det globale signalet fra de globale klimamodellene, og så bruker vi statistikk. Denne type globalt vær gir denne type lokalt vær og effekter av det. Og så kan vi jobbe med det og se på hvilke utslag det får i Norge. Den andre teknikken, der står det Eurocodex. Klimaforskere er heldigvis veldig gode til samarbeid, så vi har et svært system til å samarbeide om de globale kjøringene. Vi tar igjen et svært system, og det er egentlig samme som vi varsler været med. Så varsler vi været for det kommende århundre, basert på at det lille området over Europa, der lar vi vår værvarslingsmodell jobbe, mens det globale henter vi fra disse globale modellene. Og så skal kanten matche hele veien. Da kommer vi oss ned på ca. 12 kilometers oppløsning. Men en som drar en tur ned over Vestlandet i Norge vil innse at 12 kilometer det er en ganske uinteressant oppløsning. Da har den vel gjort gjennom både et par fjorder og et par fjell. Så vi må komme oss på en mye mer detaljert topografi i Norge. Og da har Meteorologisk institutt sammen med NVE utviklet en del metoder som er statistiske, der vi tar da dette signalet på gridet på 12 kilometer og egentlig legger til den norske topografien og den norske klimatologien. Og klarer da å komme oss ned på en oppløsning på 1 kilometer, som vi så kan bruke i modeller der vi studerer effekter, for eksempel på hydrologi, snø, eller over i biologi, hus, ja, you name it. Det er bare å komme opp med modeller, så kan vi se om vi kan bruke det. Og vi kan på dette kan vi ta og fiske ut hva er det nasjonale signalet i klimaendringer. Og her, hvis du legger merke til her, så har jeg tatt fram to scenarier for fremtiden. Dette er fra rapporten Klima Norge 2100, og vi har ikke tatt fram RCP 2.6, altså 2-gradersmålet, for det var lite data på det på den tiden. Så vi har holdt oss der vi har ganske bra data. Vi har RCP 8.5, business as usual. Da vil vi få en nasjonal oppvarming på 5 grader. Eller vi kan få inn restriksjoner, for eksempel komme oss på den som er benevnt som RCP 4.5, som er et moderat scenarie med klare restriksjoner. Og da vil vi få en nasjonal oppvarming på kanskje opp i 3 grader. Det er ganske store forskjeller. Og tilsvarende på nedbør. Jeg nevnte at vi hadde hatt 18% økning i nedbør i årene som har gått. Igjen, hvis vi går på RCP 8.5, den røde kurva, så vil du få rundt 18% økning i nedbøren i Norge totalt i løpet av årene som kommer, med store regionale og sesongvise forskjeller. For eksempel så kan det godt hende at det blir mer tørkesituasjoner på Østlandet. RCP 4.5 får du noe av det samme, men i mer moderat, kanskje en 5-10% økning. Og igjen noe av de samme regionale signalene. Dette vil gi effekter på bakken. Snø. Her er lengden på snøsesongen. Og som en ser, så på under, og dette er fram mot midten av århundret, hvis vi ikke mot slutten av århundret, fram mot midten. På et RCP 4-5 signal så ender vi opp med skal si en måneds tid, opp mot 2 måneder kortere. Mens på business as usual, den til høyre, som er mye rødere i fargene,
Der kommer du raskt opp i store deler av Østlandet på 1-2 måneder, mens de fjellområdene der vi ser, vestvendte fjellområdene der vi ser mest effekt, så du minst 2 måneder opp i 3 måneder i enkelte zoner med kortere snøsesong. Det vil si at mange områder som i dag har snø, så vil det ikke være snø i fremtiden. Det vil forsvinne. Spesielt gjelder dette lavlandet. Kanskje vinteren i år et lite forvarsel på noe av det vi kan se. Med mye snø i fjellet og lite i lavlandet. Flommønstre. Flommen i Norge liksom 2 hovedtyper flommer. Det gjelder vel egentlig i verden. Det snøsmelteflommen om våren. Og det kraftige regnflommer. For eksempel den som ødela Odda var en kraftig regnflom. Samme gjaldt Frida som ødela Nedre Eiker. Og vi ser der, også etter hvert som det blir mindre snø, så vil selvfølgelig snøsmelteflommene bli mindre. Det gjelder de store elvene, Glomma på Østlandet og spesielt på Finnmarksvidda. Mens i mange av de andre elvene, mindre vassdragene, så det disse hissige, kraftige, vedvarende bygene som det farligste, og de gir også mest, og der ser vi en vekst, og en klar vekst hvis du ender opp på RCP4-5. Dette fortsatt fram til midten av århundret. Så det jo da en overskrift fra Teknisk Ukeblad her. Flom koster nesten ingenting sammenlignet med dette. Det som dette overvann. Vi som jobber med dette, vi skiller mellom flom og overvann. Flom, da kommer det fra en bekk eller en elv eller et eller annet sånt ut og herjer med området. Overvann, det da lokale kraftige byger som gjør at vannet fosser rundt i gater og veier forhåpentligvis. Parker, helt fint. Ikke så fint når det kommer inn i kjeller, sykehus, ja. Og forskjellige sånne ting. En kraftig regnbyge i Norge kan raskt koste en halv milliard kroner. Og en halv milliard kan du gjøre mye forebygging for. Vi på Norsk Klimaservicesenter, det nevnte jeg ikke i sted, men Meteorologisk institutt, NVE, Bjerknessenteret og NORS i Bergen har gått sammen og laget Norsk Klimaservicesenter, der vi prøver å holde den beste kunnskapen for klimatilpassing oppdatert hele tiden. Og vi har en rapport som viser hva du bør dimensjonere opp for med tanke på korttidsnedbør. Jeg går ikke inn i nå, men den ligger der, og den gir et noe mer nyansert bilde enn 40% påslag, som jeg har sagt hittil. Et annet prosjekt som kan være verdt å følge, det Klima 2050, som ledes av Sintef Community i Trondheim, som går hvor vi egentlig følger vær og klima hele veien fra jeg kommer med problemene med mer nedbør og så videre, til industrien står der med løsninger som klare til å ta oss ut på bygg. Der det mye interessante data og mye interessante løsninger som ligger. Verdt å ta en titt. En annen ting jeg også sterkt vil anbefale å ta en titt på, det det vi i Norsk Klimaservicesenter bruker mye tid på. Vi lager klimaprofiler. Vi har laget det for hvert fylke. Disse profilene laget for, med tanke spesielt på kommunale saksbehandlere, men jeg tror det mye god informasjon for andre, slik at de kan gå inn og finne nødvendig klimainformasjon når de skal ta med klimatilpassing. Det det spesielt tanke for, inn i den kommunale planleggingen, så de har mye verktøy som viser hvordan de skal gjøre. Denne bare på 8 sider, det for at ingen skal kunne si at den var for stort å lese. Og ikke nok med det, dette side 1, der finner dere svære fargerike tabeller som viser hva de største endringene og farene vi ser ved klima i Norge og på de ulike fylkene. Og hvis dere skal bare ha med dere aller største tommelfingerregler nå, så det nedbør. Det ikke tilfeldig at jeg snakket en del om nedbør. Det nedbør som vi ser gir de største skadene og der vi også ser de største endringene inn i fremtiden. Og da vil jeg egentlig bare avslutte med at i forhold til klimatilpassing, så den aller beste klimatilpassingen du kan innføre utslippskutt. Takk for meg. Ja, tusen takk åt deg, Hans Olav Hyggen. Jeg har også fått inn noen spørsmål åt deg. Sverre lurer på, hvorfor legges ikke fremskrivningene fra 1-kilometersmodellene ut som GIS-kartlegg hos Geo Norge? Jeg vet ikke om du riktig person. Jo, nei, jeg helt riktig person å adressere. Jeg vet ikke om de har lagt ut som Geo Norge, men hvis du går på klimaservicesenter.no, så har vi en nedløsningsløsning som NVE drifter. Og der ligger
alle dataene våre i praksis. Dag for dag, det ganske mye data. Vi jobber en del med hvordan vi skal lage gode data som summerer dette bedre sammen. Så gode forslag der, ta oss mot et takk, og gjerne litt sånn hint om hva det som viktigst å få ut I dette laget. Fordi vi har det, og vi kan lage det, men det utrolig mye data som må gjøres, og vi har ikke bare en framskriving I fremtiden, vi har 10 framskrivinger for hver av disse scenariene. Så det litt sånn den der svære bøtta der svær. Så gode bestillinger på hva folk ønsker og trenger, så skal vi se hva vi kan produsere. Og så det Tove som lurer på hvorfor var det så kaldt 1890 til 1950? Nei, der har jeg ikke helt oversikt, men vel kanskje det at kanskje ikke det var så kaldt da, kanskje det mer det at det blitt så varmt nå. Så altså, du har jo ut av tidligere istider og sånne ting, det det jo ingen tvil om, så det jo noe naturlig variabilitet her. Men så ser du jo fram på 1900-tallet, så når normaler ble definert I 1930, så trodde de jo at det var et stabilt klima. Og det hvis du trekker liksom store linjer fra 1900 fram til 1950-1960, faktisk 60-tallet, en kald periode, så det et sånt semistabilt klima. Og så skjer det en større endring, og vi virkelig ser det menneskeskapte komme inn. Ja. Så det egentlig det at det litt varmt nå, kanskje I Helland? Det nok det at det varmt nå, og varmere skal det bli. Ja, ikke sant. Det var egentlig en fin oppsummering og avslutning fra det, Hans. Og så går vi videre I programmet vårt. Nå ser jeg at Åmund Lunde allerede koblet på og klar. Det bra. Hele konseptet eller tenkingen rundt klimarisiko, den startet vel egentlig I finansnæringen. Det en viktig del av jobben å forstå og prise risiko. Og en av klimarisikopionerene I finansnæringen I Norge, vil jeg si, Oslo pensjonsforsikring. Så derfor det veldig fint at oss da har med oss administrerende direktør Åmund Lunde, som skal gi oss et innblikk I kant de jobber med klimarisiko I sin virksomhet. Så vær så god, Åmund Lunde. Tusen takk. Hører du meg? Ja. Ja. Takk for invitasjonen. Mitt navn altså Åmund Lunde, og jeg daglig leder for Oslo Pensjonsforsikring, som forsikringsselskapene til Oslo kommune. Vi har jobbet med klimarisiko I strukturert, vil jeg si, siden 2016, hvordan vi skal passe på de rundt 100 milliardene som vi forvalter og ved hjelp av plasseringer I finansmarkedene både I Norge og internasjonalt, I plassere de eiendom, utlån og så videre, alle mulige typer forvaltningsprodukter som en pensjonsforvalter har. I tillegg så driver vi skadeforsikring for Oslo kommune, og hovedvekten av det jo bygninger som vi forsikrer mot brann og flom og hva det måtte være. Jeg kommer tilbake til den virksomheten først. Men jeg tenkte bare jeg skulle starte med å først skal jeg snakke litt om økonomisk klimarisiko. Hvordan jeg definerer det. Så skal jeg si noe om ikke om hvem hva skal gjøre hva, men hvem skal gjøre hva. Litt om rollefordelinger og så over på vår egen strategi. Så skal jeg ta noe som ganske nytt for oss. Vi har kartlagt våre eksterne forvaltere, og jeg tror at metoden vår på det området kan være interessant også for noen som driver med noe helt annet enn finansforvaltning. Og så litt om rapportering til slutt. Lars Henrik var jo innom dette med fysisk risiko og overgangsrisiko. Her slår jeg det sammen. I en form for det jeg kaller den den økonomiske klimarisikoen. Og så prøver jeg å se på hvordan dette for en enkel bedrift. Den nemlig utsatt for klimarisiko på gjennom hele produksjonsprosessen. Tilgangen på energi, tilgangen på råvarer, den fysiske hvordan det går med fabrikkene deres. Ligger fabrikken et sted hvor det stor overvannsrisiko, for eksempel? Det en typisk klimarisiko.
har bedriften en type virksomhet som gjør at den vil få tilgang på kapital? Marken nevnte her et sånn klassisk eksempel på denne typen risiko, det er jo Hydro i Brasil. Hydro er kjent for å drive en virksomhet som har tenkt mye og grundig og godt på klimarisiko, men ble da lammet gjennom en lang periode ved at kraftig regnfall i Amazonas førte til at disse anleggene de hadde hvor de oppbevarte bauxittslammet, de rant over og forurenset det lokale miljøet. En typisk klimarisiko, selv om man ofte har tenkt på at Hydro bruker mye vannkraft og produserer et metall som er lett og som kanskje vil erstatte stål på mange områder, så hadde de da en betydelig klimarisiko knyttet til hvor anleggene lå i Brasil. Neste område, det er jo hvordan er produksjonsprosessen? Hvordan bruker man energi? Er det en effektiv energibruk? Hva slags typer energi er det man bruker? Hvordan transporterer man varene sine? Er det ved fly? Er det ved båt? Er det ved tog? Er det lange eller er det korte transportstrekninger? Alt dette er relevant i klimarisikotankegang. Så er vi også over på dette på det jeg kaller her salg. Hvordan opptrer forbrukerne, det være seg om det er husholdninger eller om det er andre bedrifter. Hvordan tilpasser konkurrenter seg til endringer i klima? Og hvilke alternative produkter er det som oppstår? Og slik vi har tenkt hos oss, så kommer denne klimarisikoen på i alle deler av produksjonsprosessen, i salgsprosessen, gjennom konkurrenter. Og vi må forstå når vi investerer i en bedrift, hvordan er det den kan bli rammet av tap eller kan ha muligheter knyttet til enten den fysiske klimarisikoen eller overgangsrisikoen. Et lite eksempel på den typen analyse synes jeg er Norsk Gass. Vi har i mange år tenkt at Norsk Gass har store fremtidsmuligheter fordi CO2-utslippene ved bruk av gass til energiproduksjon er så mye lavere enn bruk av kull. Så har veldig mange land i Europa, og her har jeg brukt eksemplene Tyskland, Storbritannia, Frankrike og Belgia, det er de som er kjøperne av norsk gass, alle de landene skal bli klimaneutrale innen 2050. Har de dels i lovmessig forstand og dels i kanskje litt mindre forpliktende sagt at de skal være. Hvis du da går på IPCC-rapporten, den som kom om 1,5-gradersmålet i høsten 2018, for å se på hvordan går det med gass. Så hvis man skal nå 1,5-gradersmålet, så må man jo ha halvert CO2-utslippene innen 2030, og de må være netto null i 2050. Hvis du ikke får til vesentlig lagring av CO2, så vil etterspørselen etter gass måtte falle med om lag 75%, 3/4 fra dagens, fra nivået tror jeg var i 2010. Kull blir helt borte, olje blir nesten borte, fornybar skal stige med nesten 500%, energietterspørselen totalt må ned med en tredel, men altså gassens plass vil her være vesentlig mindre enn det man kanskje har tenkt seg. Og det er et eksempel på at virkeligheten her endrer seg. Grunnen til at det er kanskje ikke det mest sannsynlige scenariet at man får til å nå ned en temperaturøkning som begrenser seg til nærmere 1,5 grad. Men noe av det som har skjedd de siste par årene er jo at produksjonen av fornybar energi, det være seg sol eller vind, har steget dramatisk. Vi ser
i en del land at det nå er billigere å produsere solkraft enn kullkraft, selv fra eksisterende anlegg. Vi har fått kraftig reduksjon i pris i kostnadene ved vindkraft også. Og vi har sett at den oppbyggingen som da har skjedd, den har tatt over mye av elektrisitetsproduksjonen. Jeg så i går en melding om at Storbritannia nå hadde satt en rekord ved at de hadde ikke brukt kull på 18 dager eller et eller annet sånt. De hadde klart seg med vindkraft gjennom hele den perioden. Så det er klart at det skjer noe i markedene som påvirker etterspørselen etter gass veldig kraftig. Og det er ikke uten grunn at Equinor, når de snakker om deres fremtid og verdien av gassen fremover, påpeker veldig klart behovet for å få til lagring av CO2. Fordi det er det som gjør at gassen kan få plass. Så hadde jeg tenkt å si litt om rollene. Og grunnen til det er viktig er at både vi som er finansinstitusjoner, selskaper og så videre, de opplever stort press, og vi lurer på hvilken rolle skal vi ha. Og finansinstitusjoner, da har jeg tatt med logoene både til oss og til Kommunalbanken. Kommunalbanken er veldig flinke på dette området. Det er imponerende. De rollene vi kan ha, det er først og fremst ved at vi skal styre vår risiko. Og så har vi masse risikostyringskompetanse som vi kan dele med andre deler av samfunnet. Hvis vi går på den enkelte bedrift, den vanlige bedrift som jeg kaller her, for den så er det viktige, det er å forstå utviklingen i klimarisiko, forstå hva som kommer av tiltak fra myndighetenes side og tilpasse seg det. Og særlig hver gang du skal gjøre nye investeringer, fordi de investeringene, klimavennlige investeringene, er ikke nødvendigvis så veldig mye mer kostbar enn de ikke klimavennlige når man skal gjøre det. Det er omleggingen som koster penger. Oljeselskapene, det er ikke så veldig lett å vite hva slags tilpassning de skal ha. Mens hvis jeg går over på myndighetssiden, så er det klart at for myndighetsorganene, det være seg på lokalt eller sentralt nivå, så er det jo dette å kommunisere klare planer. Og først og fremst så tror jeg at for at bedriftene skal tilpasse seg til en lavutslippsverden, så må de kjenne til hvordan kommer CO2-avgiftene til å utvikle seg. Det er først da de klarer å ta inn over seg det i regnestykkene sine og se at de må investere på en annen måte enn det de har gjort historisk. Så har vi jo det offentlige som regulator, som dere har i både kommuner og fylkeskommuner, regulator og innkjøper, og der går det jo på å ha krav til klimatilpasning og en klimavennlig produksjon. Og så har vi til slutt noe som ofte er et tema, det er jo det offentlige som eier av forretningsvirksomheter. Og da har jeg tatt med, det er mange som liker, inkludert også Klimastiftelsen, å snakke mye om hva er det Equinor gjør. Og jeg tenker ofte at Equinor, som et eksempel da, er et børsnotert selskap. De er nok de beste til selv å vurdere hva de skal gjøre, og sånn sett så er det ikke så... De er kanskje ikke det best egnede virkemiddel til å omstille fra fossile brensler til for eksempel til vindkraft. Hvis staten og det offentlige ønsker å bruke masse penger på at virksomheter skal produsere fornybar energi, så må de finne ut hva er det best egnede virkemidlet. Det er ikke nødvendigvis et oljeselskap. Da går jeg over til å snakke om hva er det vi har gjort. Og vi er da eid av Oslo kommune. Det målet vårt, det er å gi Oslo kommune lavest mulig pensjonskostnader og lavest mulig forsikringskostnader. Og Oslo kommune er jo kjent for å ha hårete ambisjoner når det gjelder klimatiltak.
og mål skal være utslippsfritt midt på 2020-tallet hvis man får til rensing på et forbrenningsanlegg og har gjennomført svært mange tiltak. Det som kjennetegner Oslo kommune, det har jeg i den midterste kolonnen, det er jo at man har et forholdsvis begrenset geografisk nedslagsfelt. Det er Oslo kommune som geografisk område at man har disse ambisjonene. Og i den høyre kolonnen så er jo vårt nedslagsfelt, det er jo at vi investerer over hele verden. Så har Oslo kommune et sett av treffsikre tiltak. Man kan forby gateparkering, man kan for eksempel man kan innføre avgifter på fossile når fossile biler kjører frem og tilbake i byen. Man kan investere mer i elektriske busser og så videre og i T-baner og trikker som det man har gjort her. Alle disse tiltakene, de vet man at virker. Som en investor, og det er jo tilbake på høyre kolonne igjen, vi vet, vi har ikke så veldig mye vi skulle ha sagt i en gitt sammenheng. Vi kan true en eller annen bedrift at hvis dere ikke blir mer klimavennlige, så kommer ikke vi til å investere hos dere. Men det er ikke sikkert at det hjelper. Men den andre siden av det, det er jo at vi kostnadene med våre tiltak, hvis vi finner gode tiltak, de er ganske små sammenlignet med kostnadene ved effektive tiltak for eksempel Oslo kommune. Og det vi har da prøvd når vi har laget vår egen strategi, det er at vi sier at vi skal være opptatt av klimarisikoen, og så skal vi få ned, ha lavere utslipp fra selskapene som vi har i aksjeporteføljen. Men det er risikotankegangen som er det sentrale. Og vi sier det sånn, og det er det jeg også sier til finansbyråden, til enhver tid sittende finansbyråd, det er at hvis vi gjennomfører en hel haug med klimatiltak i OPF, som innebærer at vi taper avkastning, men at det ikke har noen effekt på klimagassutslippene, så er nettoeffekten for verden, den er negativ. Fordi Oslo kommune får da høyere pensjonskostnader og har mindre penger igjen til å gjennomføre klimatiltakene. Så det er den tankegangen vi prøver å sette det inn sammen med vår største kunde og eier, og prøver oss å se på helheten her. Vi må gjennomføre, når vi tar hensyn til klimarisiko, så må vi tenke som så at det skal faktisk gi oss lavere risiko eller generere lavere utslipp, men ikke på bekostning av den avkastningen som vi skal produsere. Så vi er ikke, ofte så snakker man om virksomheter som oss, at det man skal gjøre er å ekskludere selskaper og så videre. Og jeg deltar i noen arbeidsgrupper i mellom byer internasjonalt, hvor man er veldig opptatt av å ekskludere selskaper. Vi har mener at eksklusjon, det funker i hovedsak bare når man gjør det i samarbeid med mange andre. Sånn sett så funker jo oljefondets eksklusjoner, fordi alle norske investorer henger seg på den. Men det må være samarbeid på. Så har vi vært opptatt av å se om er det noen områder hvor vi kan kjøpe grønt, som vi kaller det her. En del obligasjonsinvesteringer kan være slik. De kjenner kanskje til det som heter grønne obligasjoner. Ofte så er fordelen vår, slik vi ser den på, er at de bedriftene som er opptatt av å kunne få fordelene med grønne obligasjoner, de er flinke på å unngå klimarisiko. Og derfor er de interessante. Men det er derfor, og ikke fordi det er grønt i seg selv. Og så skal vi prøve å finne muligheter gjennom å være en klimabevisst investor,
så prøver vi å finne muligheter til nye investeringer som kan gi oss god avkastning og unngå den risikoen. Så vi skal bevege oss oppover til høyre i den figuren. Det er tankegangen vår. Og etter hvert som vi har jobbet med dette lenge og deltatt på mye seminarer og snakket om det, så er det en del utstedere eller som kanskje søker oss og spør om vi vil være med på den typen investering. Men det krever jo da at vi driver med det som heter aktiv forvaltning, at vi aktivt velger noen investeringer og velger bort andre investeringer. Så har jeg en, og den lagde jeg lenge før det ble veldig tydelig at Jens Ulltveit Moe hadde utfordringer. Men jeg tror dette hentet, ja, det er omtrent et år gammelt, denne kommentaren fra Dagens Næringsliv, hvor det står at det er noe dypt sørgelig over at Jens Ulltveit Moe tvinges til å brenne av nye 40 millioner på denne zombien som var rett. Og han måtte jo senere selge seg ut av det. Og det står også at han må satse på at det finnes en egen plass i himmelen for folk som har investert tungt i miljøvennlig teknologi. Det er nemlig ikke alltid sånn at det som har en god fremvekst og det som synes populært, gir god avkastning. Og for vår del så er vi forsiktige med å allokere masse penger spesifikt og si at vi skal ha 5% mer av våre 100 milliarder i noe som kan kalles grønt eller fornybart eller noe sånt. Og det er rett og slett fordi vi vet ikke hvordan lavutslippsøkonomien ser. Og ingen vet det. Vi må være opptatt av bedrifter som gir oss lite klimarisiko, som kan bidra til å gi oss bedre avkastning, men de må være lønnsomme også uten tiltak. Vi kan ikke investere i ulønnsomme bedrifter bare fordi de er klimavennlige. Og i 2018, jeg har ikke tallene for 2019 tror jeg ikke, men i 2018 så vi at mens klima var en veldig viktig faktor i investormarkedene, så var det ikke sånn at fond som investerte i klimavennlige løsninger fikk veldig god avkastning. Jeg tror det har noe med at pengene strømmer inn i de markedene, men investeringene er ikke tilstrekkelig store, og da blir bare avkastningen lav, fordi verdiene drives opp. Og vi skal da, sånn som for vår del, så er jo risikoen når vi skal gi lavest mulig pensjonskostnader, som er det samme som høyest mulig avkastning, det er jo at det ikke kommer tilstrekkelig høye CO2-avgifter. Da vil vi ha investert i bedrifter som er flinke på klima, men de vil ikke få så god avkastning som de som gir blaffen og gå videre, fordi de taper uansett ikke på disse avgiftene ikke kommer. Det er en slags risiko for vår del. Men det er en risiko som vi har sagt at vi er villige til å ta. Så skal jeg bare vise disse virkemidlene som vi har når vi tenker på tvers av ulike aktivaklasser. Når det gjelder våre internt forvaltet aksjer. Vi har en portefølje som i hvert fall ved årets inngang så var den vel 9 milliarder eller noe sånt som vi forvalter her. Den er ikke 9 milliarder i dag. Og det har å gjøre med finansmarkedsfallene å gjøre. Men der har vi, det var her vi startet. Da innførte vi sånn at vi i vår finansanalyse skal regne på hvordan tåler de selskapene vi investerer i, hvordan tåler de endringer i oljepriser, hvordan tåler de endringer i CO2-avgifter, for å utvide vår, kan du si, den finansielle analysen som hver av aksjeforvalterne våre gjør. Og så på toppen av dette så har vi et mål for utslippsreduksjon fra porteføljen vår. Vi satte det da i 2016 på at det skulle
utslippene skulle gå ned med 40% fra snittet 2014 til 2016 innen 2030. Og vi kom oss ganske fort under det. Og vel nå på minus 60% eller noe sånt, tror jeg. Og det et jeg kan vel si at det et press fra og ønske fra politikerne på rådhuset om at vi skal forsterke den ambisjonen, og det kommer vi sikkert til å gjøre. Men hovedpoenget er at vi har integrert klimarisiko i den finansielle analysen i denne aktive klassen. Det samme har vi gjort på obligasjoner. Obligasjoner er jo fastrentelån som man gir til bedrifter, kommuner, kraftselskaper og store låntakere. Her er det dette innenfor det norske markedet. Her har vi utstrakt dialog med alle utstederne. Vi går gjennom klimarisikoen deres, tenkningen på det området, har det med i den finansielle analysen, og er blitt også en attraktiv långiver for virksomheter som er opptatt av klima. Og så investerer vi også i dag i grønne obligasjoner, hvor vi har ganske mye mer enn det markedet skulle tilsi. Og igjen så er det altså knyttet til at mange av disse bedriftene som utsteder den typen er flinke. På internforvaltet eiendom så holder vi på å lage ferdig en bærekraftstrategi, men vi holder på med et stort utbyggingsprosjekt nå som skal bli være klimaneutralt. Og vi hadde da en veldig opptatt av at den rivingen og byggingen, begge deler er bærekraftig. Så det er en viktig del for oss. Så har vi det siste området, det jeg skal gå gjennom nå, for jeg tenker at det kan være relevant selv for andre som noen som driver med noe helt annet enn det vi gjør. Det er at vi har sett for oss våre eksterne forvaltere, der hvor vi kjøper tjenester, hvordan kan vi måle at de også er opptatt av klimarisiko. Og det er sånn at cirka en tredjedel av vår kapital, den forvaltes av andre. Det største, og det er denne bolken her, altså for denne tredjedelen her. Og den største av de er den gule, det er aksjer, men ellers så har vi det innenfor alle mulige typer aktive klasser. Og vi har 34 eksterne forvaltere, og vi kartla i fjor sommer deres holdning til, eller hva slags strategi har de, og hva slags holdning har de til klimarisiko. Jeg vil da bare skynde meg å gjøre oppmerksom på at vi har ikke noe ønske om at andre institusjoner skal tenke på samme måte som oss. Det er jo ikke sikkert vi har rett. Det er jo ikke sikkert det er vår måte å tenke klimarisiko på, eller hvordan man skal finne avkastningsmuligheter på. Er den riktige? Økonomien er usikker, og det er en måte å ta vare på den usikkerheten, er jo at vi investerer hos forvaltere som har en annen tenkning enn vår. Så det vi da gjorde, vi stilte dem noen spørsmål, og så har vi prøvd å lage noe vi kaller klimastrategiskår. Og den tenker jeg med mange tilpasninger kunne gått for en som var innkjøper til fylkeskommunen eller til kommunen. Det vi la vekt på da, og dette er første gang vi har gjort, det var, har bedriften, er forvalteren vurdert, målt og vurdert klimarisiko kvalitativt? Kvantitativt, påvirker klimarisikoen investeringsbeslutningene i porteføljen, finnes det konkrete investeringscase, har forvaltningsselskapet etablert generelle retningslinjer for klima, og følger selskapet sin TCFD, som er denne rapporteringen for, som jeg kommer tilbake til, som Mark Carney, som Henrik var innom innledningsvis, tok initiativet til, og som Michael Bloomberg, som dere kjenner fra USA, var hovedforfatteren. Og så har vi laget en score med en viss sånn vektlegging. I denne figuren her til høyre, så har vi vist
våre forvaltere av ulike typer aktiva. Og da er disse med den fargen der, det er aksjer. Her er vi en stor forvalter, her er vi litt mindre forvaltere, utimot den klimapåvirkningen som vi tenker at vi har. Og så har vi en del her som vi ikke har klart å måle, fordi vi har ikke en god indeks for målsetningen. Vi har noen her som har skåret veldig høyt. En kjent norsk forvalter som forvalter indeksfond for oss. Så har vi en del andre også som, og her har vi lagt dem på verdensindeksene, som er en sånn 15% CO2-utslipp. Og så har vi noen her som vi antar at har en forholdsvis høy klimarisiko, og noen som da skårer ganske lavt. Og med høy klimarisiko. Og det er jo naturlig å tenke seg at disse skal følges opp som særskilt. Men så kan jo dette, de som har høy innebygd klimarisiko, altså som ligger langt til høyre i denne figuren, det kan jo være gode forvaltere som vi kan være interessert i å fortsette med. Men det her er det strategien som vi er ute etter, og så må vi forstå hvilken risiko tar de, og det vil være en del av oppfølgingen. Og jeg har da tenkt som så at det å lage relevante spørsmål og prøve å forstå hvordan er leverandørene dine utsatt for klimarisiko, det kan å måle det, og måle hvordan man klarer å endre dette over tid, kan være relevant også for mange andre. Så det vi skal gjøre nå, det er for det første så skal vi prøve å overfor våre eksterne forvaltere og kreve bedre rapportering i tråd med et anerkjent rammeverk, igjen dette TCFD. Så vil vi dytte på våre eksterne forvaltere for at de skal bli flinkere til å bruke kvantitative metoder og måle klimarisikoen sin. Så skal vi ha vesentlig høyere dialog med forvaltere som har levert lite til den kartleggingen. Og så skal vi også for vår egen del videreutvikle dette rammeverket, slik at vi får en bedre forståelse av hvordan er våre forretningsforbindelser rustet mot klimaendringer eller tiltak mot klimaendringer. Det jeg kalte den økonomiske klimarisikoen. Så bare helt til slutt. Jeg tror vi var første og vel eneste som norske finansinstitusjon som fulgte denne TCFD-rapporteringen, og den kan dere finne behørig omtalt i klimarisikoutvalgets rapport. Nå er det langt flere i år, og skal ville innrømme at kommunalbanken har tatt oss igjen når det gjelder kvaliteten på den rapporten. Den tenker jeg også kan være veldig relevant for dere, fordi kommunalbankens risiko, det er jo dere. Men det er, selv om man ofte føler at rapporteringen kan ta litt overhånd, så må jeg si at det arbeidet som vi gjorde da vi lagde denne rapporten for første gang, det var veldig nyttig. Vi fikk et mye bedre bilde av vår egen risiko, og gjennomtenkning om vi hadde gjort dette på en god måte, om strategien vår var riktig, om tiltakene treffer. Ikke bare at vi er ikke så veldig opptatt av å måle om vi har reist 14 eller 15 ganger med fly eller sånne ting, for det er ikke det vesentlige. Det vesentlige er denne risikostyringstankegangen vår. Har vi forstått hvilken klimarisiko vi tar? Har vi både den vi tar direkte gjennom investeringer, den vi tar gjennom forsikringer, eller den vi tar via andre forretningsforbindelser? Og det fikk vi, det hjalp oss godt. Da var jeg ferdig, Torunn. Ja, kjempefint. Tusen takk. Jonas spør her, og der er mange som er interessert i å høre, hvilken rolle vil EUs nye regelverk for bærekraftige investeringer påvirke dere og andre finansinstitusjoner? Vil du si litt om det?
Jeg ikke sikker. Jeg tror på en del områder så vil den jo mest påvirke markedsføringen. Hva det du kan kalle, hva det du kan kalle grønt og klimavennlig? Som en litt annen skål enn den jeg tror både dere i kommunalbanken og den vi opptatt av, nemlig det å forstå risikoen og formidle den overfor andre slik at vi flere som jobber i den retningen. Men det opplagt med sånne standarder som kommer fra EU, så har det jo en påvirkning indirekte. Men jeg tror først og fremst den vil treffe på markedsføringer, for eksempel av fondsløsninger. Bare for å ta det helt kort, så har jo EU laget en såkalt taksonomi, der de har definert hva som kan, som du sier, markedsføres som en bærekraftig investering, selges til investorer som en bærekraftig investering. Og det er jo et forsøk på å logge en slags en markedsstandard, rett og slett, å unngå det som etter kort har vært etablert som grønnvasking, da. Jeg kan jo bare si at for kommunalbanken så ser vi oss på hva dette vil påvirke oss etter kort, men vi ser jo blant annet at de grønne obligasjonene som oss utsteder, det er å samle de grønne lånene som oss har til kommuner og fylkeskommuner. Den taksonomien vil jo blant annet påvirke hva investeringer det også kan inkludere i en slik grønn obligasjon da, etter kort. Så det er klart at EU har satt i gang et stort maskineri her, og det vil nok påvirke oss før eller senere, men jeg tror som du sier, Åmund, at mye av det arbeidet som vi har drivet med over lengre tid, det vil ikke bli betydelig påvirket av dette her. Jeg tror vi bare går rett videre, rett og slett, så vi klarer å holde hele tiden vår her. Vi har jo nå fått tre veldig gode innlegg om klimarisiko, hva det for noe, og kan det påvirke oss i lokalsamfunnet, og kan det påvirke finansnæringen. Så tusen takk, Tommen, for et veldig godt innlegg på det. Så da tenker jeg at vi må rett og slett skifte oppmerksomheten litt over til lokale myndigheter, til kommuner og fylkeskommuner, for å se hva en kan jobbe med klimarisiko i den sektoren. Og jeg fikk se utkastet til klimaomstillingsstrategi for Trøndelag for noen uker siden. Og da tenkte jeg at dette her er jo et eksempel som flere kan være interessert i å se. For her har en virkelig bakt klimarisiko inn i alle områder i dokumentet. Så tusen takk, Mari Roald Bern, for at du vil være med oss og gi oss et innblikk i hva dere har jobbet med det. Sier bare vær så god, Åtte. Takk for det. Det var veldig hyggelig å bli invitert. Jeg jobber da som klimakoordinator i Trøndelag fylkeskommune i avdeling for plan, næring og kulturminner. Det her bildet først nå fra Klimaverksted for ungdom, der ungdom fra hele Trøndelag brukte en helg på å diskutere muligheter og utfordringer i egen hverdag knyttet til klima, og deres innspill ble dannet utgangspunktet for strategien. Ungdommene laget fremtidshistorier, prioriteringslister, hva kan vi gjøre selv, hva må politikerne gjøre, hva er lett, hva er vanskelig. Det ble planlagt og gjennomført av forskere fra Institutt på pedagogikk og livslang læring fra NTNU. Og hovedbudskapet fra ungdommene er at de tror at vi kan utvikle løsninger. De tror vi må få smartere transport, kortreist mat, grønne bygg. Og ikke minst så vektlegger ungdommene det her med at å dele, fikse, låne sammen med andre, ikke bare bygge det sterkere fellesskap, men det gir oss også mindre ensomhet. Klimaomstillingsstrategien er en oppdatering av regionalplan for klima og energi i Sør-Trøndelag og Nord-Trøndelag sin strategi på klima og energi. Den hviler selvfølgelig på et kunnskapsgrunnlag fra både internasjonal klimaforskning og klimapolitikk. Vi har skult til European Green Deal. Den norske NOU-en om klimarisiko og norsk økonomi har vært viktig. Vi har tatt med klimarisiko for de ulike satsningsområdene, i stor grad med utgangspunkt i Klimastiftelsen sine artikler på nett. Men jeg vil også løfte fram kortreiskvalitet, der KS og Cicero har evaluert klima- og energiplanene i kommunene og anbefalt hvordan kommuner kan jobbe som en omstillingsaktør til lavutslippssamfunnet i en økt grad.
Og ønsket vårt fra fylkeskommunen det at strategi for klimaomstilling skal bli et verktøy sånn at de enkelte kommunene I Trøndelag kan komme raskere ned på tiltaksnivå ved at de kan vise til en felles regional strategi. Vi fremdeles I høring. Høringsfristen går ut I overmorgen, 30. April. Strategien for klimaomstilling omfatter både, skal si både noe om hvordan vi jobber med utslippsreduksjon, både knyttet til direkte utslipp og klimafotavtrykk. Og så legger vi også klimatilpassning og karbonbinding inn I definisjonen om klimaomstilling. Den figuren her I midten hentet fra Klimastiftelsen, trolig kjent for mange her I dag, men den fremstiller sammenhengen mellom at vi skal fra en fossil økonomi til en fornybar, og at vi på veien samtidig må redusere belastningen på naturmangfold og økosystemene, og bruke ressursene våre på en mer sirkulær måte. Bildene jo på ingen måte representativ, men et tilfeldig utvalg av prosjekter som viser at vi allerede I dag utvikler ny teknologi, vi skaper løsninger, vi skaper arbeidsplasser, vi skaper rom for atferdsendring, og at I så måte så vi på god vei, og vi må bygge videre på de styrkene vi har I klimaomstillingsarbeidet. Vi har definert fire prinsipper for klimaomstilling I Trøndelag. Tanken at vi skal beskrive ønsker og atferd og retning I klimaomstillingsarbeidet, uavhengig om man sitter I fylkeskommunen eller I en kommune, I en liten bedrift eller I en organisasjon. Det første at vi må ivareta bærekraftsmålene. Bærekraftsmålene handler om forvaltning av ressursgrunnlaget I jord, luft og vann innenfor naturens tålegrenser. Og så handler de også om at alle skal med, redusert ulikhet, god planlegging, bærekraftig infrastruktur, kompetanse hele livet. Og hvis du har en miljømessig og sosial bærekraft, så kan du bygge et økonomisk bærekraftig samfunn. Og så handler det selvfølgelig om at vi må samarbeide på tvers av sektorer og av, for å nå målene. Det andre prinsippet som kanskje viktigst her I dag jo det at vi har sagt at klimarisikovurdering må inngå I beslutningsgrunnlag. Fylkeskommunen og kommunene eksponert for fysisk risiko, for overgangsrisiko og for ansvarsrisiko. Og kunnskap og kompetanse om det her må økes. Vi vet at det knyttet både til investeringer I infrastruktur, til arealplanlegging og I forbindelse med næringsutvikling, så må man ha en oversikt. De to andre prinsippene å engasjere hele Trøndelag og systematisk søke en dialog med innbyggere og samarbeid på tvers av sektorer. Og at de offentlige anskaffelsene skal sette høye krav til næringene, slik at vi skaper og tenker ut nye løsninger sammen. Det klimaloven som ligger til grunn for klimaomstillingsstrategien. 50% utslippskutt innen 2030 jo det Norge har meldt inn til avtalesekretariatet rundt Parisavtalen. Så det tar vi også utgangspunkt I. Og så har vi definert opp noen temaområder. Mat, bygg, transport, plast, karbonbinding og møteplasser. Til hvert temaområde så skisserer vi et utfordringsbilde knyttet til utslipp og klimarisiko. Og så har vi satt opp noen kulepunkter på sånn gjør vi det I Trøndelag, basert på kunnskapsgrunnlag og innspillsprosessen vi har hatt. I strategidokumentet så har vi beskrevet fysisk risiko og overgangsrisiko innenfor de her temaområdene. Så veldig kort da, så har vi sagt det at matsystemet og karbonbinding, der det jo da de endret produksjonsforholdene som viktige. Ustabilt vær- og nedbørsmønster. Varmere og surere hav har betydning for oppdrettsnæringen I Trøndelag. Ekstremvær som belaster, tap av biologisk mangfold og spredning av sykdommer og skadegjørere, og økte priser på importerte innsatsfaktorer.
fysisk risiko for bygg går også på det her med varmere, våtere og villere vær. Flere tettsteder I Trøndelag ligger ved kysten, så utsatt for havnivåstigning. Flom, skred og ras jo like relevant på I innlandet som på kysten. Overvannshåndtering nevnte jo Hans Olav tidligere I dag. Og det her med levetid for bygg også som blir påvirket. Fysisk risiko innenfor transportsystemet jo særlig knyttet til ekstremværhendelsene. At man får det økte nedbør, storm, ras og flom vil ha betydning for det akutte vedlikeholdet som man må gjøre på fylkesveier og kommunale veier. Og dermed vil ha mindre penger. Du får mindre vei for pengene når du må stadig reparere I stedet for å drive kontinuerlig vedlikehold. Og så ser vi det at det mildere vintre belaster vannveiene på en helt annen måte. Det vi har puttet inn som overgangsrisiko I matsystemet og jo I stor grad knyttet til økte transportkostnader, men også det her med raske endringer I forbrukerpreferansene. På bygg så løfter vi frem knapphet på råvarer og økte priser på CO2-intensive byggematerial. Og I transportsystemet så har vi det her med den raske utviklingen av nullutslippsløsninger og krav om riktig infrastruktur. Det biogass? Det ladestasjoner for el? Og så videre. Jeg skal gå inn for landing nå. Men vi prøver jo nå da å ta det her inn I hva betyr klimarisiko for de ulike avdelingene I fylkeskommunen. Det her et jobb under arbeid, men vi ser jo det at samferdsel, vei, eiendomsseksjonene jo utsatt både for fysiske og overgangsrisiko, og hvordan kan vi styrke kunnskapsgrunnlaget internt I organisasjonen for å bli vant til å tenke på den måten. Jeg har toppet et for langt skritt. Så oppsummert så har det vært veldig fint å stå på skuldrene av kjemper I klimarisikoarbeid. Vi går inn I en ny fase nå, for Fylkestinget skal vedta klimaomstillingsstrategien I forbindelse med Fylkestinget I juni. Og da kommer vi til å kjøre ut vi bruker nanokurset til Klimastiftelsen på klimaendringer. For å øke oppmerksomheten både internt I organisasjonen, men også I kommunene I Trøndelag. Men det vi lurer på når det vi får et nanokurs på klimarisiko som vi kan bruke for å bygge kunnskap. Takk for meg. Ja, det var jo et spørsmål. et spørsmål åt oss der, kanskje. Det kan også jo bare si med en gang at det synes jeg også en veldig god idé, så det må vi bare ta med oss videre rett og slett. Og så litt på overtid, fordi vi også har haft veldig, veldig gode og innholdsrike innledninger her. Men tenkte jeg ville ta et spørsmål til det, Mari, helt på tampen, og det hvis du skulle komme med et konkret tips til andre fylkeskommuner eller kommuner som vurderer å ta klimarisiko inn I denne type planer eller dokument, hva skulle det være? Hvor skal de begynne? Altså, den kunnskapen som ligger I NOU-en veldig nyttig. Og så tenker jeg at det kjempeviktig og det samarbeid vi har hatt da med økonomi, og dialogen med folk som jobber med økonomi og i de enkelte avdelingene veldig lærerikt altså på samferdsel innenfor bygg. Så sett dere ned I et virtuelt møterom og ta en diskusjon. Ja, jeg tror oss rett og slett må gå inn for landing der. Det har kommet inn noen flere spørsmål og flere til innledere. Nå skal prøve å samle dem og få sendt dem ut I etterkant, fordi det flere gode spørsmål her. Men da tror jeg bare vil si tusen takk til deg, Mari, fra Trøndelag Fylkeskommune.
Og så vil jeg helt til slutt bare minne om at dette her var første del av to I denne her bitteversle seminarserien vår om den lokale klimarisikoen. Så neste del, den kommer altså da onsdag 6. mai klokka 10. Og da får vi flere gode innlegg som belyser den lokale klimarisikoen, blant annet fra Miljødirektoratet, som vil fortelle oss om klimarisiko I andre land, kan det påvirke oss her I Norge. Og så får et innlegg om det offentlige sitt juridiske ansvar for klimatilpassning. Og så får høre om Bjerknessenteret sitt prosjekt med sesongvarsling for vær. Og så får vi høre fra næringslivet, fra klimapartner I Vestland, om deres operasjon nullutslipp. Og så skal jeg prate litt grann om overgangsrisiko, som oss jo nå alle vet hva for noe, I kommunene sine investeringer. Så onsdag 6. mai, da det Anne Hjortveit fra Klimastiftelsen som skal lede neste webinar I denne serien her, som også skal arrangere ihop med Norsk Klimastiftelse, Vestland Fylkeskommune og klimapartnere Vestland. Så med det så sier jeg bare tusen takk for I dag. Tusen takk til alle innlederne våre og alle dere som har vært med oss. Og så håper jeg at jeg ser dere da I neste runde.